Hei! Nå har vi introdusert klokkeslett i Calendar. Noe som vil gjøre det lettere og mer intuitivt for deg som bruker. Så la oss ta en gjennomgang og se hva som er nytt. Den første åpenbare endringen ser du her med din arbeidstid øverst i høyre hjørne fra dag til dag. Tidligere sto det antall arbeidstimer her, for eksempel 7,5 eller 8. Når du skal registrere timer, så ser du at det er fra- og tilfelt i registreringsvinduet. Foreslått tid er fra 8 til 4. Det er fordi arbeidstiden i dette tilfellet er fra 8 til 4. Hvis du registrerer mye timer på prosjekter i intervaller i løpet av en arbeidsdag, så vil det nå være enklere å registrere fra kalenderens ukevisning. Vi kommer tilbake til dette om et øyeblikk. Men selvfølgelig kan du justere klokkeslettene slik du måtte ønske. Enten ved å velge i halvtimesintervaller fra nedtrekksmenyen, eller du kan skrive inn direkte. Du kan fortsatt velge å registrere i antall timer ved å trykke her. Når jeg skriver inn 3 timer og lagrer, vil vi nå se at denne registreringen er fra klokken 8 til 11. Det ser vi lett hvis vi går til ukevisningen i kalender. Og igjen, grunnen til at den starter klokken 8 er fordi arbeidstiden vår starter klokken 8. Hvis du fortsetter å registrere timer utover dagen, så vil systemet foreslå ny starttid basert på sluttid for forrige registrering, altså i dette tilfellet klokken 11. Hvis du registrerer mye på prosjekter i løpet av dagen, så er det som sagt enklest å bruke denne ukevisningen. Da kan du dra og flippe som du måtte ønske, og systemet forstår hvilken klokkeslett du velger. Når jeg er ferdig med lunsjpausen min, som vi ser her, mellom klokken 11.30 og 12, så kan jeg fortsette å registrere, kun ved å dra og flippe. Veldig enkelt og greit, og vi ser at klokkeslettene er ferdig utfylt. For heldagsfravær, som for eksempel ferie og fleksitid hel dag, er ikke tidvelgerne tilgjengelige, slik som vi kan se her. Disse typer fravær er ikke ment å registrere med timer. Så igjen, det er nå lettere og mer intuitivt når man registrerer tilstedeværelse og fravær når du ser når på dagen registreringen gjelder. Helt til slutt så nevner vi at for deg som bruker appen til registrering, så er det tilsvarende her. Fra- og tilfeltene er forhåndsutfylt, men du kan enkelt endre til ønsket tid. Takk for at du så på denne videoen om klokkeslett fra og til i Calendar. Ha en fin dag!